Bergland nevner ikke ordet tuberkulose eller tæring i det hele tatt. Han får diagnosen en forherdelse i lungen, og det er datidens uttrykk for kreft. Han døde jo bare efter 14 måneders sykdom, og det er helt uvanlig for en lungetuberkulose. Akkurat. Akkurat. For da ville han ha levd. Da ville han ha levd i årevis, kanskje. Sier du det? Ja, det kunne ha vært. Han var jo av en solid konstitusjon. Han var sterk. Vi hører jo hvordan han badet i isvann, faktisk bare halvannet år før han døde. Så han var ytterst robust. Men jeg tror at han ville ha klart en infeksjon ganske mye bedre enn en malign lungetilstand. Så var det vel sånn at du hadde veldig lyst til å verifisere dette her ordentlig, du? Du hadde lyst til å... Jeg hadde hatt ønsker om å få undersøkt skjelettet den gangen det lå tilgjengelig da Wergelands grav ble åpnet. Det var altså ikke snakk om å åpne graven for å undersøke ham. Graven var allerede åpnet. Og det var bare et spørsmål om å få anledning til å foreta undersøkelsen av et skjelett som lå tilgjengelig. Og når var dette her? Dette var i 1999. Meningen var at vi skulle gjort dette i løpet av sommeren, og det ble da også søkt om den nasjonale forskningsetiske komité for samfunnsvitenskap og humaniora om tillatelse til dette. Oppfordringen til å gjøre denne undersøkelsen kom ikke fra meg, men fra byantikvaren. Og hva var han interessert i da? Han var jo nettopp interessert i dette. Han hadde lest artikkelen, ja. Og han syntes det hadde vært interessant å få bekreftet en gang for alle, ikke bare hva Wergeland døde av, men få litt mer innblikk i hans konstitusjon, kroppshøyde og saker og ting som man kan lese på et skjelett. Men søknaden ble nedstemt. De skriver blant annet at komiteens vurdering er imidlertid at verdien av å få kartlagt den eksakte dødsårsaken er begrenset. Særlig kan man ikke se at det berører noen del av vurderingen av Wergelands dikteriske og samfunnsmessige virke. Og det var da heller ikke det jeg var ute efter. Jeg tror ikke at en anatom er rette mannen til å vurdere Wergelands dikteriske evner. Og jeg tror heller ikke at man kan lese seg til noe slikt ved en undersøkelse av skjelettet. Senere har jo Holk, som du nevnte, funnet ut at alt tyder på, alt det Wergeland selv sa om sin sykdom, tyder på at det var røyking. Han var en ivrig røyker til alle tider, Wergeland, helt fra unge dager av. Får du pipen i munnen, da har du fått roen med det samme. Han hadde støtt og stadig trang til tobakk. Og ingen visste jo den gang at dette var farlig. Og han har skrevet hyllestikt til sigarettens pris. Tidemannspetum. Det var liksom noe av det skjønneste som fantes, denne røyken som svevet omkring i rommet hvor han satt og røkte. Mye tyder som sagt på at han døde av lungekancer. Høsten 1844 så begynner Henrik å skjønne hvor det bærer. Og han jobber jo til sin siste dag, til sin siste time. Nå kunne vi jo lagt Bertrand på en av sofaene til Arne Nordheim og Randvei. Men så var det akkurat det at på den tiden vi var i grotten, så hadde vi en liggende syk dikter og en snill Amalie, som tross sykdom klarer å lage fantastiske dikteverk. Men altså, hvis du leser Skapelsens menneske med Sias, er det fantastisk hva han har. Altså, med mindre av hva slags Jensen. Ja, men det gjør det. Gjør det? Ja, der pekte allerede Mens på en likhet mellom Henrik Wergeland og Aksel Jensen. Og nå tar vi tur ned dit til Ålefjær i Kristiansand og møter vår tids Henrik og Amalie. Ressen-partner, står skrevet i stjernene.
gir seg i bønn til Mitra, Persias ubarmhjertelige solgud, som nedla himmelens okse og av like eltet den materielle verden. De spisse albuene limt til kroppen bukker han tre ganger for solen, slik mennesket gjorde allerede den gang da europeerne og inderne var ett folk. Jeg kom inn til Aksel, jeg hadde sett noen program på Discovery i hvilken de nevnte at en menneskeliv kan være, lengst kan det være 152 år. Det hadde jeg lest før også, så jeg gikk inn til Aksel, fortalte han. Å, sa han, jeg ønsker at jeg kunne fortsette å leve til 152 år. For jeg har så mange bøker å skrive. Du vet at jeg holder på å lage en film om Wergeland. Mm. Og Wergeland, han lå syk i to år. Mm. Og det er den første parallellen, at Wergeland lå syk, men på den tiden så skapte han så utrolig mye. Det som er parallellen, det er jo at Aksel har ligget der nå i 7 år snart, ja. Fra rullestol og så over. Og så har han altså skapt så mange bøker. Mm. Det som han holder på med nå, ja. Mens han er så dårlig, det er boka om Gurdjieff. Ja. Gurdjieff betrakter guttens udmyke bønn med at jedisidiene har lånt elementer fra mitraismen og offrer okser. Men kan du forklare hva slags krefter... Hva slags krefter er det som gjør at han kan klare sånne ting nå? Ja, men det er liv. Han kan bare leve på grunn av det. Han skulle ikke klare å leve ellers. Hvis ikke han arbeidet, ja. Eller? Ja. Ja, men at skape. Kreere liksom. Ja. Da er du levende. Ja. Ellers er du død. Ja. Men du er jo nesten aldri ute av huset. De siste 5 årene så tror jeg ikke du har... Ja, noen ganger. Ja, men du har ikke vært borte en eneste natt. Nei. En gang var dere forelsket, du og Aksel. Ikke sant? Sånn førstegangsforelskelse også. Og så moden jo kjærligheten. Men har kjærligheten forandret seg noe nå siden han ble syk? Nei, det er helt selvklart at jeg... Jeg gjør alt dette på grunn av at jeg elsker ham. Ellers skulle man ikke gjøre det. Hva er kjærlighet for deg, da? Det er veldig... Det er... Ja, det er mange som... Jeg vet ikke. Det er en fantastisk følelse innåttig. Inni en som spiller overalt rundt om. Du kan se en person som er fylt av kjærlek, og så ser du på ansiktet personen. Altså, kong Oscar var jo på besøk i Kristiania i 44-45, og i forbindelse med at det nye slottet da skulle åpnes. Han mottok en rekke personligheter til audiens, blant annet Welhaven. Og dronningen etterlyste Wergeland og fikk høre at han var syk. Så de sendte fine gaver, nåler og smykker og andre gaver til Wergeland med beste hilsninger og så videre. Og Amalie ble jo bedt til festlige anledninger på slottet, og alt tyder på at også neste generasjon av kongelige så positivt på Henrik Wergeland. Men når vi kommer tilbake til Oslo eller Kristiania nå, så er Henrik så syk at Amalie ikke tør å ha lille gutt hjemme lenger. Og Wergeland og hans far betalte for denne gutten som vokste opp og ble... så stor at han kunne flytte inn til Wergeland da han hadde giftet seg med Amalie og bodde nede i grotten. Der bodde han sammen med Amalie og pappaen i flere år. Hjalp til i hagen og det ene med det andre. Men så ble jo Wergeland syk, og sønnen måtte flytte til andre, og,
og underholdes av andre, men han greide å gjennomføre et lærerstudium og ble lærer forskjellige steder, men endte ned på Nøtterøy, hvor han var lærer i en årrekke, i årtier. Og det huset han bodde i, det står fremdeles, og ikke minst er nøtterøyingene veldig stolte av hans hage, for han var like interessert, kan man si, som sin far i haver og havestell. Ja, da må jeg ønske dere velkommen til Torø og til Wergelandsønns hage på Svensrød. Olaf Knudsen, han kom jo til Torø i 1855. Han var da nyutdannet fra Asker seminar som lærer. Og han bodde da her på Torø i 15 år før han kjøpte gården Svensrød. Men i 1870 så ble Svensrød til salgs, og da kjøpte han den. Og det var jo et fint stykke av Torø det som han fikk den gangen. Han var lærer på skolen her helt til 1910. Det vil si at han var da 75 år. Men så står vi her ved kirken da, og denne kirken den ble jo reist etter et sterkt behov fra befolkningen her ute om å få en kirke på stedet. Og da var de som jobbet for det, de trålet Torø rundt for å finne den beste tomta. Og da var de enige om at den beste tomta, det var tomta til Olaf Knudsen. Så da fikk de kjøpt den, ja, det var i første del av 1900-tallet. Ja. Så den ble reist, den var ferdig i 1915, denne kirken her. Men han gikk veldig opp i denne hagen sin, og det som jo var fint var at han trakk skolebarna inn i hagestellet sitt. Så de fleste som gikk på skolen, de var jo i hagen og stelte og luket, og lærte selvfølgelig. Og også, han greide helt sikkert å formidle kjærligheten til plantene som lærer. Sånn var han jo en foregangsmann, så han har jo blitt en forkjemper for skolehagene, virkelig. Og så drev han jo og formidlet salg av frø og planter og trær. Han importerte fra Europa og solgte videre. Så hele Vestfold har vært et nedslagsfelt for hans videreformidling av planter og trær. Han giftet seg samtidig som han kjøpte Svensrød og fikk tre barn. Men dessverre så døde kona hans etter bare 6 år. Og siden så levde han alene. Han hadde en husholderske som var hos han i 44 år etterpå det. For han var jo da alene med siden ene barn døde som ganske liten. Var jo alene med barna og hagen og skolen, så var det ikke så lett å overkomme alt. Og denne bestyrerinnen, hun fikk medalje for lang og tro tjeneste. Så det var jo morsomt. Men lever noen etterkommerne hans her ennå da? Nei, han fikk jo ingen barn da. Jo, han fikk... Ja, unnskyld. Nei, han fikk jo... Han fikk tre barn. Ja. Og det ene... Den yngste døde etter et år. Men... Ragnvald Arnold. Han levde her til han ble 78 år, levde så lenge. Datteren hans, han døde i 1950. Ja, så han ble jo... Men datteren hans giftet seg et sted, og det vet jeg ikke hvordan det var. Men ingen av dem fikk barn, så det var ingen arvinger der. Det vil si Ragnvald og kona tok til seg en pike. Så hun bodde hos dem, men hun var ikke i stand til å overta gården. Så da Ragnvald ble gammel, så spurte han om ikke mine foreldre kunne ta seg jorden og dyrke jorda hans. Og det gjorde de da noen år før de fikk kjøpt gården. Men da var jo han 75 år før han solgte den. Det var jo... Broren min og kona hans, Kirsti Dragsund. Så det var de som sammen startet dette her i 1997.
fikk ideen til det og var villig til å gå inn i det, for det har jo vært en kjempejobb. Floksene, peonene, valmuene, pinseliljene, akeleiene, primulaen. Her er det helt dekt med skila hele våren, snøklokkene. Det er sånn som har levd hele tiden etter han. Og hele huset, eller denne siden, var jo dekket av Aristolochia, som den slyngplanten heter. Den må være utrolig hardfør. Så der kan du klippe ut, de som har flyttet inn og har klippet ut for vinduene, da, for hvis du har vist, det blir jo helt mørkt. Og så var det mye villvin her også, som vokste helt oppover taket. Så det var blomster her fra tidlig vår til langt på høst, og da står det i nøtreboka det at det begynte med snøklokkene, og så sluttet det med villvin som ble rød på taket. Og så er det det lysthuset da, som broren min lagde. Og han mente jo at det hadde vært et her, men det der, det er et helt kopi av det som sto ved grottene som nå står for bygd. Og jeg tenkte på det med at Olav Knudsen har hatt en såpass anonym tilværelse da, i forhold til faren sin, så må jeg si dette. Jeg tenker på det verket, det var vel det første verket Wergeland skrev om skapelsen, menneske og messias. Ja. Så har han jo virkelig gjort noe i forhold til skaperverket, sønnen hans. Og det er ikke noe dårlig sak. Min lærer Francis Bull fortalte noe morsomt. Han satt i styret da det var 100-årsfeiring for Wergeland, og da var det festforestilling i Auland, eller hvor det var. Og så kommer en litt beskjeden ung mann, eller yngre mann, og spør om han kan få adgang, for han er sønn av Henrik Wergeland. Det var det riktig. Det er også en historie om formiddagen, hvor det har vært bekransning. Da gikk sønnen alene. Og da var det Francis Bull sa til professor, hva heter han som var her så mye? Harald Beier, eller Seip? Nei, Amundsen. Amundsen, at han skulle springe etter ham og hente ham inn igjen, og det gjorde han da. Men han ble da invitert til den forestillingen om kvelden. Ja. Det er vakkert. Ja, det er det. Her er det jo en veldig morsom ting som er lagt fram i denne monteren, og det er den bitte lille skinntrukne protokollen, hvis vi kan kalle det. Den heter altså Kål- og rotselskapets protokoll. Det drev han med da han lå på dødsleiet. Og bakgrunnen er jo at han sendte frø til husmennene, særlig da på Eidsvoll. En av de spennende tingene som skjedde i dette jubileumsåret var en liten fri teatergruppe som ble opprettet og som kalte seg for Beint Fram. Og de laget en forestilling basert på de siste årene til Henrik som heter Det siste frø. Og deres originale måte å tolke Wergeland på tar vi med oss når vi nå går inn i Henriks aller siste dager. Hvorledes tror du landet kan bli til hva det bør, nemlig til sine børns forsørger? Ja! Ja, hvordan tror du landet kan bli til hva det bør, nemlig til sine børns forsørger? Hva er dette? 60 skillingsporsjoner nepefrø. Frøbestillingen som skal til gartner Løyten. De må jeg sende av gårde straks. Ja! Amalie! Ja, Henrik? Kjæreste Amalie, få oversendt denne frøbestillingen til gartner Løyten i kveld, er det snill. Men trenger vi 60 skillingsporsjoner nepefrø? De er ikke til oss, men til husmennene som trenger det. Henrik, du skal alltid tenke på alle andre enn deg selv. Og du tenker alltid på meg. Men nå må du hvile. Frøene? Ja, ja, ja. Det var nepefrøene. Potetene! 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 Potetene
Jeg behøver en protokoll. Stol. Protokoll. Takk. Begynt 26. mars 1845. Første møte, samme dato. Sted, grotten. Til stede. Presidenten Solo. Henrik Wergeland, første usurpatoriske president. Punkt A. Statutter. Selskapet fører navn av... Kål- og rotselskapet. Hvilket er en like så god sammensetning som for eksempel Finans-, Handels- og Tolldepartementet. Selskapets hensikt er at utbredde dyrkningen av de nyttigste haugurter mellom husmannsklassen. Dette skjer ved årlig innkjøp på vår siden av skillingsporsjoner haugefrø av navnlige følgende sorter. Hodekål. Grønnkål. Kålrot. Over- og underjordisk. Gulrot. Og persillerot. Plasmaroskinerot. Pastinakkrot. Pastinakkrot. Herav på enhver frø for én skilling. Ja. Presidenten er pliktig til at meddele kvittering på grunn av den alminnelige sunkende moralitet. Sant. Til i løpet av sommeren å traktere et hvert medlem som krever det, med en gullenot. Presteres den ikke, murkteres han en full utsedsporsjon. Henrik? Ja, kjære! Går det bra? Ja. Selskapet er hemmelig. Som frimurernes. Om hvilket man vet alt hva der passerer. Medlemmerne kjenner hinanden på en umåtelig forkjærlighet for grønt. Når to medlemmer, for eksempel, som derfor utkjente sammen ved et bord, spiser 3 av 4 porsjoner grønnkål eller snittbunner, kunne de med trygghet give seg til kjenne for hinanden. Dog, som ikke andre lukter det. Lovene overholdes like som andre lover. Det er efter bekvemmelighet. Punkt B. Forhandlinger. Besluttet! Innkjøpes hos gartner Løyten for 60 skilling, 15 skilling porsjon av kålrabi, grønnkål og nepefrø. Eidsvoll skal i år nyte godt av forskjennelsen. Hvert medlem skal velge seg en haugurt til symbol. Presidenten velger seg blåkål. Selskapets symbol skal være... Alle manner drar. Res parvis kreskunt. Det stemmer for. Enstemmig antaget. Andre møte, 27. mars. Til stede, presidenten Solo. Besluttet. Er dette nok? Nei. 60 frøporsjoner til bestiller som skarten er løyten. Selskapet erkjenner som det ypperste av all levevisdomsutsang dette. Hjelp deg selv, så hjelper deg Gud! Hjelp deg selv, så hjelper deg Gud! Det stemmes for. Enstemmig antaget. Femte møte, 29. mars. Til stede, presidenten Solo. Besluttet. Dersom noen med usømmelige eller noen som helst annen slags inntegninger i denne protokoll misbruker denne commissio in bonam fide, straffes han med dødsstraff. Det er rett. Selskapets dødsstraff består i at forgives ikke i, men med kålrabistavle. Det stemmes for. Enstemmig antaget. Niende møte, april 7. Til stede,
presidenten solo. Følgende medlemmer opptas herved I kål- og rotselskapet med følgende symboler. Albert Autenrit. Grønkål. D.N. Berg. Selleri. Nils Berg. Bønner. Nils Berg. Hva? Fengselsberg. Hvitkål. Ja. Kristian Tønsberg. Tønsberg. Kålrabi. Tidemann. Adolf Tidemann. Grønne erter. Ja. Presidenten vil utbringe følgende skål til ære for kål- og rotselskapet. For hva vi bestille, o brødre, en skål for persille, for leper og kål! Men, hvorledes tror du landet kan bli ved hva det bør, nemlig til sine børns forsørger? Ved hjelp av frøene, ved åkerdyrkning og ved industri. Kort ved at hver mann blir lik en bi. Ei, lik en humle, der kun av andres lever. Og kan brumle. Jens Sobel Praem, som han het, han var dansk av fødsel. Praem var jo svigersønn på Mork, nabogård til prestegården, der generalløytnant Krog bodde med sin familie. Og det begynte jo med at to husmenn, Gullbrand Tønsaker og en Erik Jonsen ute på Eidsvollverk, kom og klaget til Henrik over at Praem, som var prokurator og skatteinnkrever, hadde tatt deres eneste ku. Og Henrik red jo da opp til Mork og skjelte Praem ut I tjenernes påhør. Kalte den en landsforræder og en skam for fedrelandet og så videre. Og det ville ikke Praem ha sittende på seg. Og dette utviklet seg da til en rettssak som varte, ja, helt til Wergelands død. Han måtte jo selge grotten for å betale den enorme gjeld han pådro seg, og bygge sitt hjerterom I Pilestredet I stedet. Men han var for hissig. Wergeland? Ja, han var det. Og I hans øyer så hadde jo de fattige alltid rett, uansett om han I dette tilfellet ikke hadde det. Praem hadde jo utifra den tids forhold til skatter og avgifter, rett til å ta disse kuene. Moralsk var det jo forkastelig, men juridisk var det jo holdbart fra Praems side. Så det var... Men det var for Wergeland var det en stor tragedie. Og så satte det seg vel... Det jo rørende hvordan han søker Stortinget om å få ettergitt denne håpløse gjeld han hadde pådratt seg. Ettergi meg dette, ja, denne gjeld, sier han til Stortinget, så skal jeg betale med andre papirer, med dikt. Men det kommer til å bli økonomisk ruin for Wergeland. Tap av grotten var jo bittert. Nå skal jeg blive, o, så arm. Så arm som ribbet strå. Mitt hus og grunn, min hest og hund, skal selges nu I denne stund. Men jeg har noget I min barm, juristen jeg skal nå. Det et hjerte med et slag. Jevnt som mitt stueur. I all min nød, en vin så søt,
jeg har dog i det dunkle skjød. Begeistret er derav hver dag min freidige natur. Men en gang i min ungdom gikk det kanskje litt for fort. Av bondens rygg en igle stygg, jeg ville rive alt for snygg. Men selv jeg fikk et giftig stikk, et arr så dypt og sort. Begynt er nok auksjonen alt. Tenn meg en pipe nu, rett meg litt vann. Jeg er en mann, dog stundom svimler også han. Mitt hus er med min sved betalt. Det kom meg blott i hu. La gå, la gå. En skjønt jeg før mitt vakre lille hus, så ødelagt av illens makt, av lynill tvers igjennom jakt. Til våren ligger dog et slør av blomster på dets grus. La huset gå, men brunen skal en ærlig kule få. Her er en hud, kom, gjør et bud. Det hull ei kjenner tingen du, men kjøp min hund ei. Ditt befal, den vil dog ei forstå. Jeg finner vel et tak et sted, og er det ikke nok? Snart fire bord og seks fot jord er nok aldri en så stor. Min genius skal flytte med min viv, min duveflokk. Istedenfor min pult, et brett på kne jeg breder du. Kom nu, Viv, din hånd meg giv. På ny begynner vi et liv. Men er det verdt? Hvis du er trett, da la oss gå til Gud. Jeg lenge har på himmelen sett, mer sterk er stjernens blikk. Meg syntes med ved søens bredd, den var mer blå som klokkers bed. Hjelp meg, min Viv, jeg vet ei rett om det er himmelens vink. O, stjernen blinket ikke så, så blånet søen ei som hennes blikk. En stråle kvikk mot himmelens sjø, en øm jeg fikk. Kom nu, Viv. Nu kan vi trøstig gå i verden, du. Vår vei. Her ser vi da et av Wergelands manuskriptblader for denne boka Hasselnøtter. Dette manuskriptet, det har jo aldri eksistert i form av et renskrevet manuskript. Han skrev jo om kapp med døden, så han hadde ikke tid til å renskrive det. Så det finnes bare i form av en nok så uoversiktlig kladd. Og det som er bevart av denne kladden, det er også bare fragmenter. Det har også sin egen historie. Det var jo nemlig sånn at enken, Amalie, hun hadde nok ikke noen forståelse for at hans etterlatte papirer skulle holdes samlet og skulle oppbevares i et offentlig arkiv. Men det hun hadde forståelse for, det var at Wergelands tidligere venner og beundrere, de kunne ha glede av minner om dikteren. Så når hun fikk besøk, og hun likte den som kom, så hadde hun en bunke med Henrik-autografer, som hun da ga dem. En til hver.
Og på den måten så har de altså blitt spredt for alle vinder, og en del av dem blitt samlet inn. Og finnes her hos oss til dels, men ikke alle her hos oss da. Han begynte jo arbeidet i mai 1845, og som vi vet så døde han da 12. juli samme året. Og på den tiden så skrev han alle kapitlene ferdig, og leste korrektur på det aller meste. Flere korrekturer. Det gjenstod noen få av siste korrekturer da han altså døde. Så omtrent 10 uker på skriving og korrekturlesing. Og det er jo en svær bok. Det er en stor bok, ja. Så han har skrevet flere kapitler per dag? Ja, til dels har han jo ikke gjort det, for det var ikke hver dag han kunne skrive, av og til var han for dårlig. Og det er festlige ting, altså det er... Det er jo det merkelige med denne boka, at det er den morsomste boka han har skrevet. Den er jo veldig morsom til dels. Og du skulle jo tro at han satt og gnidde på hver setning og smidde, ikke sant? Ja. For det er så... Det er sånne svunger. Ja. Men når man ser manuskriptet, så kan man godt se at han har arbeidet nok så intenst også med språket, altså, for å få det riktig. Og strøket over og satt inn nye ting i margen og sånn, hele veien. Hatten av. Ja. Og dere har brukt hasselnøtter, altså hele manuset her. Jeg ser her på veggen, hvis vi bare ser bak deg her nå, så har du også hele veggen bortover. Ja, vi bruker denne boka som rammen på en måte om utstillingen. Den boka omfatter jo hele livsløpet hans. Han ble jo båret på bærestol ned til Rikshospitalet, som den gang lå nede i kvartalet. Men, og derfra flyttet han inn i hjerterommet, ja, som han jo bygget seg i Pilestredet, for han hadde ikke råd til å bli boende i grotten lenger. Den skulle til auksjon, og Wergeland var av økonomiske grunner nødt til å flytte inn i en liten hytte. Når vi skal bære Henrik ned fra grotten og til hjerterom, hvor han skal ha de siste ukene sine, så lager vi en symbolsk båre av årene hans. Men så merker vi at vi er en bære for lite, og jeg stopper et par som går forbi med barnevogn. Og selvfølgelig er det jødiske turister som kommer fra Israel samme dag. Sånn er livet. De bar Henrik. Den 14. april 1845 da bar de Henrik ned fra grotten og helt ned til Pilestredet her til det nye huset han hadde laget, som han kalte for Hjerterom. Og det huset var så rått, plankene hadde ikke, han hadde kjøpt billig plank, så han hadde ikke fått tid til å tørke. Og dermed så var det sånne rå vegger som gjorde at brystet hans, som allerede var ødelagt, ikke fikk noe bedre forhold. 3 måneder senere, den 12. juli 1845, natten, det var vel omtrent klokken 1 om natten, døde han. Og da var hele området her omgitt av folk som sto og ventet. Det var nesten som han sier at Oslo holdt pusten. Til og med kong Oscar, sønnen til Karl Johan, hadde sin egen kammertjener stående her ute, slik at han kunne løpe opp til kongen og fortelle når det hadde skjedd. For alle visste at det skulle skje. Men til og med de siste timene så satt Wergeland og diktet. Og akkurat i det han lukket øynene, så sa han:
Åh, nå drømmer jeg så søtt. Jeg drømmer at jeg ligger ved min mors arm. Og så sovnet han. Bare 2-3 dager før så diktet han disse diktene som Bertrand skal lese her nå utenfor Café Art, som kan ha ligget akkurat der, eller som ligger akkurat der hvor huset i Verland kan ha ligget. Senior! Redd meg. Ingen har elsket deg ømmere enn jeg. Ditt første gress er meg mer verdt enn en smaragd. Nei, ryktene gikk jo på byen om at han nå var det mot slutten. Og folk strømmet jo til fra nær og fjern. Så det var en enorm mengde folk samlet foran Hjerterom det siste døgnet. Enorm samling så vel fra Kristiania by som fra bygdene i nærheten. Men ingen standspersoner innfant seg, ingen fra Stortinget eller den slags, men alminnelige folk, vanlige folk. Men Wergeland var jo veldig isolert de siste årene av sitt liv. Han ble jo utestengt fra Morgenbladet, og han ble jo, han var faktisk veldig isolert. Men det, da sykdommen kom, og så snudde det seg igjen. Og jeg har en historie som jeg kommer til å fortelle, men i Francis Bulls erindringer, jeg ser at du har ikke tatt det med. Men vet du, Bull satt jo og skrev en bok som heter Tradisjoner og minner. Ja. Og da forteller han på slutten, eller sånn midt i boka, så forteller han at søsteren til Amalie, hun fortalte ham at hun hadde vært hjemme i grotten, og så banker Welhaven på, og spør om han kan få komme inn. Og så sier Wergeland at nå kan dere damene gå, for nå vil vi to være alene. Men jeg har jo aldri sett det sitert noe annet sted. Nei, altså jeg kan ikke ta stilling til det der. Jeg tror det er mytisk. Ja. Og grunnen til at jeg tror det er at jeg kan se i materialet, mitt materiale, at det var en sånn kolossalt sterkt ønske om at disse to skulle forsone seg. Og det ble, så vi regner det til disse såkalte forsoningsmytene. Og der er også den historien om at Welhaven på dødsleiet skal ha sagt, vet du at i natt drømte jeg at Wergeland og jeg var blitt venner. Og det kan jo faktisk meget vel være sant, for det hender jo at man har sånne ønskedrømmer, ikke sant? Sånne, altså, problemer man har hatt som liksom på en måte ble løst i en sånn drømmeforsoningsprosess. Men det er nok noe med det at både venner og etterslekt gjerne ønsket at det ikke skulle ha vært så hatsk og finsk som det var. Særlig fra Welhavens side da. Og det var også tydelig da Welhaven døde i de talene som ble holdt da, og også i de talen, den talen som ble holdt da studentene gikk i fakkeltog for ham. Den inneholdt sånne forsoningselementer, liksom at vi hilser den ene, ikke sant, og tenker på den andre, og begge hører på en måte sammen i vår historie. Altså,
veldig sånn ønske om forsoning, som ikke egentlig er sikkert var hverken Wergelands eller Welhavens ønske, men som var omverdens ønske, at de to store egentlig skulle bli venner med hverandre, eller skulle ha vært det, eller skulle ha forsonet seg. Jeg tror det er mytisk. Vi legger inn i andre det som vi ønsker oss selv. Ja, man kan jo på en måte ikke forstå den ene uten å forstå den andre, for de er jo to, skal vi si, poler i det norske kulturlivet, og i et stadig motspill og samspill. Så de belyser hverandre, og derfor så tror jeg det er viktig å ha begge for øye samtidig. Og man kan elske begge, kan man ikke det nå? Har man ikke lov til det? Jo, det må man ha lov til. Og der synes jeg nordmenn faktisk har nektet seg selv en ganske stor nytelse ved at de på en måte skal holde seg til den ene. Det er unødvendig. En person som overlever, altså både Welhaven og Wergeland, det er Camilla. Ja. Hva ble hennes skjebne etter at først får hun nei fra Welhaven, og så dør Jonas Collett etter nesten 10 års ekteskap? Og hva skjer med henne? Ja, hun, i forhold til Welhaven, så kommer hun jo tilbake, og det blir et mellomspill der i 1859, hvor de skal ta opp igjen forbindelsen, og det er da Welhaven skriver dette brevet om at han aldri har visst og at hun elsker dem sånn, og han vil gjerne, de skal bare ha et godt vennskap, ikke sant? Det skjærer seg helt. Men da Josefine og Camilla liksom fastholder dette, at det er meg han har elsket. Men da Josefine dør i 1866, var det vel, så skriver Camilla et minnedikt i Morgenbladet om henne, og de hadde jo vært så gode venner. Så det at hun minner om seg selv hele tiden. Men så går jo hennes vei videre, ikke sant, ut i verden, og hun arbeider med sin forfatterskap og sine minner og sånn. Men det er jo noe, altså denne, hun får jo aldri et ordentlig hjem. Hun reiser jo rundt omkring på pensjonater og hoteller og sånn. Hun får et vanskelig liv, men hun blir jo også en sterk forkjemper for kvinnenes sak, og du kan si at hun lever for sitt livs kall, da. Og så skriver hun egentlig den første romanen. Ja, og det gjør hun jo allerede i 1855, kommer jo den. Merkverdig. Og mer enn merkverdig. Hvit under. Og at mine kne orket å bøye seg for å tilbe. Min sjel har lukket sine vinger sammen. Den kneler like som i et tilhyllet kapell. 10 mine øyne har lukket seg over det syns herlighet jeg har hatt. Se dog, sa jeg til min liv. Kanskje gjør jeg rosen urett. Kanskje dog en er utsprungen i natt. En fullutsprungen, ropte hun slående sine hender sammen, og 6 halvutsprungene omkring. Og hvilken smukk familie, sa jeg. Den fullutsprungne er som en mor mellom sine døtre. Vidunder. Himmelens vidunder. I den største rose satt der en matrone. Ikke større enn en humle. Og kledd som den i gyllenstykkets trøye og sort skjørt
og spant noen fine støvtråder ut av en blomsterkolbe til te. Stille! Sa hun. Åpn med et kyss de seks halvutsprungene av disse roser. Skal du få se mine seks eldste døtre? Vi er genier. Vi er genier. Vi er genier. Englenes tjenerinne. Englenes tjenerinne. Englenes tjenerinne. Alle vi er i din moders tjeneste. Hun har sendt oss for å forferdige den drakt hvor i din sjel skal fare hen. Jeg åpnet som befalt den ene rose efter den andre. I hver av dem satt en genius. Herligere kledd en gullbil. Alle arbeidet de som moderen. Ansiktene syntes meg bekjente. De syntes meg være avdødes elskens. Se hvilken herlig rosa farvet tunika du skal få. Sa den første. Frykt ikke at den blir for liten. Sa den annen. Når den kommer ut under fri himmel, utvides den. Jeg tror ditt skjerf. Sa den tredje. Tonde noen fine gyllene tråder i en duggdråpe. Og jeg, og jeg, og jeg. Sa de andre eftersom jeg kom til dem. Se her. Se her. En laget rosenolje til å smøre de fine fjærene, som de sa sjelen allerede nu bar. En sydde på et par sandaler, der så ut som et par av de små, hule, fine blad i rosens indre. Med dem kan du trå på solens glødbunn, sa hun, og sydde, med en syl ikke større enn en myggs brodd. Den sjette satt med henne i skjødet. Jeg er alt ferdig, sa hun. Min mor der har alt fått mitt spinn, og så kan jeg da sladre litt. Men kjenner du meg ikke? Jeg er det fattige barn du ønsket var ditt. Se. Vi er flere enn syv. Vi er 21. Og til min store forbauselse tellet jeg 14 knopper til. Først når den siste åpner seg, veble hun, ønsker vi du skal fly ned til himmelen. Og du skal se hvor smukke og store vi blir i flykten. I den siste knopp ligger der kun en kanarifugl, ikke større enn et byggkorn. Og en høyere dumpapp, ikke større enn en granat. Din mor der sender den for at du kan se at du treffer alle igjen i himmelen som du har elsket. Endog det minste. De søte små skulle fly med oss tilbake. Når hjertet heves til herligheten, fester også det uskyldige jordiske det har elsket. Seg til det, som til en magnet. Tyss! Viske på søte sladderske. Jeg forråder av himmelens religion. Dog vil jeg si deg at du skal se din hest om du lenges. Du skal synes at du legger din hånd om hans hals. I en skyda skal du se han spise nelliker til høyre og lemkøyer til venstre. Vil du ennå en gang tomle den? Nu vel! Himmelen har vide sletter! Det vil glede din moder at du ikke har glemt hennes yndling, som hun så ofte har klappet. Hun har fortalt oss at brunen hver dag kom til hennes vindu og så med de kloke øyne på henne til den vennlige hun kom ut. Visselig, hennes hjerte vil banke av fryd over din fartbane. Tiden vet at ditt fryder seg når du sprenger opp av et av tornens berg, eller over lynildens drømme. Nå har jeg talt. La nu rosen lukke seg, for jeg trenger til å hvile efter mitt arbeide. Kun det ennå. Så snart den siste knoppen åpnet seg, faller våre arbeidsceller sammen, og vi iler tilbake til en moder med den himmelske drakt hun vil skjenke sin første fødte. Hele mitt liv har vært arbeid. Dog er jeg vel neppe den pute mitt hoved hviler på.
Og så skriver du et festlig brev til Zoologisk museum om... Ja, om han skjenket, skjenket sin hund Bella. Ja, å nei, du tenker på at han ønsket seg en bjørn, ja. Ja, han ønsket seg en... De skulle kassere den utstoppede bjørnen, for den var blitt for morkspist, og så ba Wergeland om å få overta den. Han trengte en bjørn. Jeg dør. Det gale jeg. Man i det foregående har lært at kjenne. Ja, det visst. Det allerede vekk. En i streng ild, utbrent levning ligger nå tilbake. Der skal snart dømmes av hva gehatt. Fra det første øyeblikket jeg så den, i åndens rike, tidlig var i deres dikterverker, har jeg elsket dem. Men nu har de norske studenter sagt meg at de meget syk, dødssyk, og av deres siste dikt, Den smukke familie, ser jeg at de selv tenker på å drage bort om kort tid. Den strengeste dom mennesker kan felle over et medmenneske, den at han har solgt sin sjel, har man taget tilbake. Man har oppdaget den blodige panne, jeg har fått ved at følge prinsippet beint fram. Og svalet den med laurer og blommer. Når jeg tenker på den, Wergeland, jeg stolt av at være menneske. Her har vi da en mann, der ser døden inn i øynene. Der synger som Gunnar, medens døden borer seg imot hans hjerte. Her har vi syn for sagen. At det givet en udødelighet. At det av Gud givet menneske en udødelig sjel. Man taler uten mistanke at den nærværende konge og dronning har overøst meg med nådebevisning. Selv vennene, derfor hen vente meg i ryggen, har vi nu forstått din blodskrift. Og Gud, denne hilsen må treffe dem i livet. Når de dragen bort, vil hele verden sige hvor stor og herlig de var. Jeg vil sige det til dem selv. De skal mottage min ærbødige, ærefryktsfulle hyllning medens de på jorden. De ville for eftertiden ligge så høyt og dyrt forsikre. Hva dere alle var overbevist om, at jeg var en ærlig sjel. Som før forsikrede. Hva ingen følte seg overbevist om, at jeg var en forreder. Og til hver landsmann der giver meg den lov, sier jeg oppriktig og kjærlig takk for meg. Og enn min stemme kun svag, så den dog en menneskelig stemme. Eier det de enn kun min sjel, så eier det de dog en menneskelig sjel, som det høyeste. Et menneske kan erobre. Han klar? Han helt klar. Han helt klar. Han sover. Det var om natten. Hans hustru forteller at han våknet og så på henne og sa «Å, nå drømte jeg så trygt. Jeg drømte jeg lå i min moders favn». Det var det siste han sa. Helt i hjørnet her, så det da et papir som han skrev den samme natten som han døde. Det nok til enken Amalie. Der har han da skrevet
til henne hva hun skal skrive i de eksemplarene av hasselnøtter, som disse gaveeksemplarene av hasselnøtter som han mener hun skal dele ut. Og der skal det da stå til også navnet på den som får boka, på min salige Henriks vegne og forlangende, en erindring fra ham, underskrevet hans enke. Det skal stå i disse gaveeksemplarene. Og så har han ramlet ned noen navner på de som han mener skal få et eksemplar av boka. Og da dør han altså klokka 2 om natta samme natt. Det var en enorm folketilstrømning, noe lignende hadde ikke vært skjedd i Kristiania i det hele tatt. Beveget seg da fra trefoldighet, fra domkirken på Stortorvet, hvor pastor Bjørn talte, opp til vår frelsers gravlund, hvor en ung elev av ham, en teolog han også, Eilert Sundt, holdt en tale, og gamle Wergeland også. Det var slik at Wergeland, han var en stor, kraftig, robust kar, men så ble den klen. Og så, med store smerter, det var før han flyttet til Hjerterum, da han bodde oppe i grotten, da skrev han et dikt til kongen, det var kong Oskar den første, som skulle på besøk til Kristiania, som det hette i den tiden. Da skrev han et vakkert vers. Kan jeg få lov til å sitere det? Den kongen hette Oskar den første. Oskar, lytt, og Oskar, hør. Oskar, før min stemme dør. Jeg vil viske i ditt øre at jeg himmelen alt har sett. Å, beskrive skal jeg det. Jeg på grensen tør det gjøre. Salige som jeg gjenkjente, hvilte i det blå i klynge, og til hymnene de synge, harper lød med stråler spente. Under dem på skyers høye, skygger løp av edle dyr, hjort og hest et sjelefyr hadde i det stolte øyet, ah, hvor lystelig å skue. Under hine englers føtter, skyen skjøt av friske røtter, ver en blomst fra jordens tue. Alt var flor på jorden bleknet, alt var vinteren meiet ned, spirte der i evig fred, himlens bunn var herlig tegnet. Ah, hvor lystelig å skue, hyasinter, halvt beskjelte, roser som i drømme melte, glimt av geist i nellikens lue. Det er vakkert skrevet, du. Ja, det er så fint. Men så, det var mens han lå klen i grotten,
Og straks etterpå så hadde han hadde bygd seg hjerterum da, der som det ligger på hjørnet av Pilestredet og Nordahl Bruns gate. Og han tilbrakte noen få måneder der, men det var fuktig og rått innvendig. Men det akkurat den tiden som forskere at den sier at det, der diktningen slår ut en blomst som ingen kan forstå at den kunne makte med de fæle smørteuten han hadde. Det var da han skrev Den smukke familie. Og sist, men ikke minst, Gyldenlakk, hvis du vil høre den. Ja, i hvert fall noen vers. Gyldenlakk, før du din glans har tapt, da er jeg det hvorav alt er skapt. Ja, før du mister din krones guld, da er jeg muld. I det jeg roper med vindu opp, mitt siste blikk for din gyldentopp. Min sjel deg kysser, i det forbi, den flyver fri. To ganger jeg kysser din søte munn. Ditt er det første med rettens grunn. Det annet gir du, kjære husk, min rosenbusk. Utsprungen får jeg deg ei å se. Tilbring min hilsen når det vil skje. Og si jeg ønsker at på min grav den blomstrer av. Ja, si jeg ønsker at på mitt bryst den rose la du fra meg har kysst. Å, Gyldenlakk, vær i dødens hus, den sprudebluss, har fine tanker om døden altså. Han hadde tidligere søkt kongen om å få gravstedet sitt inni grotten, altså under æresboligen grotten, i en sementert grav der inne, men han ga opp det fordi at grotten ble solgt like etterpå. Han døde den 12. juli 1845, og ble gravlagt den 17. juli 1845, altså 5 dager etterpå. Og det var ei gravferd ifra vår Frelses kirke, som det heter på den tiden, og hit opp på vår Frelses gravlund, som Kristiania ikke til da hadde sett maken til. Men hele øvrigheten hilt seg borti, og av absolutt alle. Sara. Og så er saken at Wergeland, da var ikke denne der store terrassen anlagt. Så han fikk ligge på, og dette her ifra gravlundssjefen her, han fikk ligge som feste nummer 7 på familien Minks grav, og det er denne der. Ja, det er denne graven der. Og denne der hadde ligget flere etterpå. Men nå står det Martha Prydsbøl. Så her ble Wergeland gravlagt den 17. juli 1845. Og noe av det siste han holdt på med, det var ja, litt grann skriving i forbindelse med hvordan Amalie Sofie skulle ha det etter han da. Men det siste poetiske tror jeg var dette ordet der. Nå har jeg talt, lat nu rosen lukke seg. Tid jeg trenger til hvile etter mitt arbeid. Ja. Nei, jeg bare står her og tenker på hvor fæl døden er. Og tenker på Amalie som har stått her. Og vet at dette her er siste, aller siste gang hun ser Henrik. Før kisten legges under jorden. Ser han jo ikke lenger engang, ikke sant? Og så, hvordan hun vet at nå vil hun aldri få møte han igjen. Denne enorme sorgen, dette her at døden som liksom, som en øks bare kutter forbindelsen til et annet menneske. Og du tenker også på hvor ørliten tid de egentlig hadde sammen. De ble vel gift i 1839, og så døde han altså i 45, 6 år da. Og i to av dem så lå han fullstendig syk. Men allikevel, så tror jeg at hvis du hadde spurt Amalie, så ville hun sagt at hun ville, for aldri, for ingen pris i verden, ville hun gitt fra seg den tiden hun hadde med Henrik. Og siden,
da hun giftet seg med han som faktisk holdt begravelsen nede i domkirken, pastor Bjørn. Da fikk hun jo disse store prestegårdsboligene forskjellige steder i Norge. Og da var det en som spurte henne om ikke hun nå følte at hun på en måte var blitt rikere. Men da sa hun, ja, men med Henrik, da var det akkurat som jeg vandret i saler, sa hun. For det var vel det Henrik gjorde for henne. Hun var den enkle kvinnen fra de enkle kår i Café Grei, som Henrik åpnet livet for og gjorde hvert øyeblikk og hver dag til noe helt spesielt. Mens hun igjen til Henrik, så fikk hun kanskje dratt han ned med på jorden og fikk gjort det han tenkte og det han skrev til mer konkret og for de enkelte menneskene. Så sånn sett så ga de hverandre så mye i disse siste årene hans. Vi får bare håpe at hun... Ja, nei, jeg kan ikke si noe mer. Det er trist. Altså da Aurdalsbyen, som jeg liker å kalle det hovedstaden i Valdres. Det er det mange som ikke liker, men det er vel verden å kalle det det. Og vi står da framfor Aurdal kirke, som er prostikirke her i Valdres. Dette er en av de 33 kirkene vi har her. Amalie, hun kom, ja, var ikke det på 1863, tror jeg? Amalie og Nils Andreas. Her står det i hvert fall på gravstein at han, Nils Andreas Bjørn, han var sogneprest her i Aurdal i 1863 til 1884. Så da førte hun vel med på lasset, hun, Amalie Sofie da. Og med Amalie og Nils Andreas så førte det mye selskapelighet med seg. De var veldig interessert i kultur og alt som hadde med festlighet å gjøre. Da Nils Andreas Bjørn og Amalie Sofie kom hit, så var veldig godt ventet. Du vet, presten, han var, sognepresten, var en stor mann i bygden. Han sto for opplæring, altså konfirmasjonsstelle. Og presten var en autoritetsperson. Han var jo Guds lange arm her på jorden, så... Han var jo en veldig viktig person for folket. Og i tillegg når vi vet hvordan Nils Andreas Bjørn og Amalie Sofie engasjerte seg i kulturlivet her i bygden og det de gjorde, så det var den grunnen til at jeg var her så lenge. Det var godt likt. Jeg var her i godt 20 år. Altså det mange har framhevet med Bjørn var at han var humoristisk, han var lettlivet, og han var raus. Og gode hjerter. Bjørn og Amalie Sofie, de engasjerte seg sterkt i å hjelpe franskmennene i 1870-71. Da det hadde vært krig mellom Preussen og... Ja, og det var vel Bjørn som startet Aurdal guttekorps, altså et militærkorps, et heimevern her i Aurdal, kan jeg si. Da. Og Amalie som var den som sto for å få laget en basar her i bygden da, på skolen. Der folk hadde med seg ting til utlødning da, og penger at den skulle da gå til fattige i Frankrike. Fantastisk! Så det var det, Amalie. Høyt oppe i Valdres og i fjellbygdene. Ja da. For en vakker kirke da. Ja, det var en flott kirke. Men man vet jo at Ibsen var her og snakket med Amalie.
Og ser du det? Ja. Ja. Fordi han ville jo gjerne vite hvordan det hadde vært å leve med denne store poeten. Ja. Og da skriver han i et brev til en kompis at det er ikke noe særlig ærbødighet hun hadde overfor han. Hun sa bare han Henrik, sa hun han hele tiden, i stedet for å si Wergeland, så sa hun han Henrik var sånn og sånn. Ser du det? Ja. Han er litt artig, artig historie. Det er Nils Andreas, da, han ville gjerne erte henne, Amalie, litt grann det, før en tidligere mann hennes. Og så sa han ofte det til henne, Amalie, at «Å, kjære Amalie, kan ikke du være så snill og hente noen av din manns verker, så jeg kan lese meg i søvn?» Og da var hun såpass freidig at hun hentet Børnevennen, da. Det bladet han var redaktør for. Så fikk hun natt. Så fikk hun igjen. Bare litt grann eldre. Og så ser du altså at i stedet for Henrik ved hennes side, så er det da denne kjekke karen. Men det var godt. Det unner jeg henne. Og så at de får en sønn ganske raskt. De fikk jo aldri barn. Det var jo Henriks store sorg at han og Amalie, som han elsket så dypt, ikke, at ikke de klarte å få barn. Mm. Men det var jo tydeligvis hans feil da. Og så ganske straks så får Henrik Arnold Wergeland Bjørn, ja. Født 16. mai i 1847. Såpass, ja. Og der gifta seg 21. august i 46. Ja. Bare året. September, oktober, november, desember, januar, februar, mars, april, mai. Ja, det ble 9 måneder det. Ja, det var 9 måneder. Det var 9 måneder og en dag. Fikk det kanskje ikke til på første forsøk. Så det gikk sømmelig for seg. Herlig. Nei, men det er så godt. Og så at de da kaller han opp etter Henrik. Mm. Dette her er altså Frydenlund skysstasjon midt i Aurdalsbyen. Og skysstasjonen her, den drev på ifra, hadde storhetstid fra 1850 og til rundt århundreskiftet. Og den er låg veldig fint til, for vi har den bergenske kongevegen som går rett ned på her. Og den som vi så gikk forbi kirken. Og det var veldig gøtt å ha skysstasjonen her. Folk kom hit med trøtte og slettende hester og fikk sette inn i stallen her og fikk gjerne en ny hest hvis de ville fara videre oppover dalen. Enn folk tok inn på skysstasjonen her og overnatta her. Og her har Knut Hamsun bodd lenge. Da han kom at ifra Amerika og trodde han var lungesjuk, så reiste han hit til Aurdal og tok inn på Frydenlund skysstasjon her. Og da var det hun som var skysstasjonvertinne, hun Kari. Hun ble kallet mor Kari. Hun tok seg så godt av henne og Knut Hamsun. Og han ble værende her i månedvis. Og han var postmester her i Aurdal et års tid. Og har hatt Ivar Aasen, har vært innom her på Frydenlund. Bjørnstjerne Bjørnson og Henrik Ibsen. Edvard og Nina Grieg spilte firehendig på pianoet som Denti sto her. Og Hauk Åbel, som vokste opp her i Aurdal, han var altså skyssgut her på Frydenlunds skysstasjon. Hauk Åbel, som da var buset her i Aurdal, han har skildret mye livet i Aurdalsbyen i gammel tid. I boken sin som heter «Gode gamle dager». Og han skriver om juleforberedelser til nå de kommer til jul. Og så står det «Noen dager etter var det stort ball i prestegården. Hele familien var buden, og jeg gledet meg usigelig. Først og fremst ble alle embedsmennene i bygden med hele familien stort og smått innbudt. Og så de mer fremstående bønder og ombudsmenn samt bygdens landhandlere og klokkere og mange andre bra folk. Så det var ganske folksomt. Presten var den kjente pastor Bjørn, som i 1845 holdt minnetalen over Henrik Werglands begravelse, og nå var gift med hans enke, Amalie Wergeland, født Bekkevold. Prestefolket var muntre, selskapelige mennesker, som ikke var tynget av pietisme eller annen mørk kristendom, men gjerne møtte opp med all slags muntre tilstelninger. Presten sa sjelden nei til en god toddy, og vakte heller ikke noe anstøt hos sin i kirkelig henseende noen underernærte menighet, og man ut på kvelden deltok i en fransese eller en fykende galopp. Hans hustru var jevnlig på farten i bygdens kondisjonerte hjem, og var kjent for å sette stor pris på valdrisens sterke og gode kaffe. På grunn av sin livlighet og sitt muntre fortellertalent var hun et velsett
gjest overalt. Det ble et meget vellykket ball, avsluttet han. Så sterk kaffe og god tånd i det også. Og så står det liksom her om alt som ble servert, og skraveren gikk for alvor, og om slakting og baking og alt, og herrene hadde etter hvert foretrykket inn i kontoret til presten, hvor de delikaterte seg med petum, optimum super solem, eller ja, røkte på prestens lange piper som hang i lange rekker til gjestenes avbenyttelse. Noen av de unge røkte sigar, som den gang var nok så sjelden vare, og av mange ansett som en skammelig luksus. Så kom Todd inn på bordet. Konjakk med rykende varmt vann og sukker. Whisky og selters var ukjent på den tiden. Herrene kom fort i humør, og dundrende lattersalver nådde snart inn til damenes kaffeslabberas. Og fortalte at det smukke kjønn ikke var videre savnet så lenge historiene førte ordet hos det sterke. Ja. Og så kom spillemann inn og dansa. Men nå kom han Ulrik Jensestogen, bygdens beste spillemann, inn og stemte fela si. Og dermed stimet ungdommen inn i den store salen som var ryddet til dans. Alle stolene sto langs veggene og ble etterhvert opptatt av gamle damer som ønsket å se ungdommen boltre seg i dansen. Etter hånden kom de eldre herrene også, med og ga ikke de unge stort etter. I alle fall med hensyn til å svette. Barna deltok også. Noe av det siste jeg husker fra festen var min far og lensmann Hansen, som sang glunterne med hver sin toddyglas i hånden, og til slutt omfavnet hverandre, mens de siste rester av toddyen rant nedover halsen på de glade sangerne. Dessverre ikke innabords, men utenpå sangerhalsene. De siste gjestene av mannekjønn ble til slutt traktert med nattmat som bestod av rakfisk med ertebrød, dram og øl. Og så bar det endelig ut i vinterkulden med de pelskledde glade mennesker. Ut i sluffer og spissleder til de utrolige, utålmodige gampene og de huttrende skyskutene. På himmelvelven lyste månen og de utallige tindrende stjernene, mens lensmann og doktoren og presten sang så det jomet. Herre min Gud, hva den månen lyse, se hvilke glans utover mark og land. Ja, visst var det gildt å ture julen hjemme i Aurdal. Ja, nå etter den gjennomgangen vi har hatt her i Aurdal med plassaten hun Amalie, Sofie, levde og virket på, så kan vi vel kanskje slå fast at hun hadde det veldig gøtt her, hun Amalie, etter å treffe Nils Andreas og kom hit som prestefolk. Så at hun Amalie, Sofie, hadde et rikt og gøtt liv her, det er det vel ingen tvil om. Tror du Wergeland kanskje har foreslått også for Bjørn? Ja, slett ikke umulig det. For han hadde stor omsorg for Amalie og Sofie. Jeg tror noe av det siste han held på med når det gjaldt papirarbeid, det var nettopp at hun skulle få et verdig tilbud. Henrik Wergelands samlede verker. Henrik Wergelands samlede verker. Henrik Wergeland samlede verker. Henrik Ja, selv Bob Dylan blir en smågutt. Fordi han har større kunnskaper, og han har større ambisjoner. Det er vel knapt noe enkeltmenneske som har betydd så mye for utviklingen i dette land. Som Henrik Wergeland. Hvis man skal si noe sånn veldig generelt, så var det da, at han på en eller annen måte har skapt en slags uro på en måte rundt sitt verk, som gjør at man ikke blir ferdig med ham på en måte. Altså, han er såpass mangfoldig og såpass stor, dikter og ja, tenker, kan man kanskje si også, at han utfordrer også nye generasjoner. Det synes jeg man ser i dag i forbindelse med jubileum, at han er ikke så lett å putte i en bås, og det synes jeg er veldig spennende at man har en sånn forfatter i sin historie, at man
altså, så på måte man ikke blir ferdig med helt, altså. Det tror jeg han ville vært veldig fornøyd med selv også, at han ikke var helt ferdig tolket. For han drev jo kanskje og prøvde jo ting hele tiden selv, og gikk nye veier, og var kanskje usikker på hvilke retninger han skulle gå i livet mange ganger, men det er liksom totalbildet, så det et veldig gripende forsøk på å forstå det å være menneske i et samfunn som under stor forandring, som det jo var i hans tid også. Det henger igjen, synes jeg. Det ikke alle land som har den type forfattere, så hvis vi greier å holde fast ved det veien, så har vi fått en stor gave, tror jeg. Ingen dikter i vårt land har skrevet slik som Wergeland. For han er ikke diktning en estetisk eller intellektuell disiplin, intet litterært pliktløp eller oppvisning av faglig kompetanse. Det er heller ingen egotripp eller happening. Som vi vet skrev han ikke for å tekkes kritikerne, eller for å tilfredsstille et kulturbyråkrati. Et slikt fantes heldigvis ikke. Man kan jo bare tenke seg hvor Wergeland ville ha vært hvis han skulle ha vært vurdert for innkjøp av en komité, hvor Welhaven og Peter Jonas Collett presiderte. For Wergeland er diktning ikke fag, men det er kunst og liv. Og dette livet som fyller ham strekker seg langt forbi og hinsides de jordiske grenser. Det er det som er kjernen i hans åndelære. Så var den altså av alt annet enn privat karakter. Den var av universell karakter, forbundet med våre arketypiske forestillinger. Den går faktisk som en rød tråd gjennom forfatterskapet, fra Stella-perioden, via skabelsen, menneske og messias, over i den revolusjonære kampperioden, der hans geist sendes av sted ut i verden, til de store drømmesynene i den engelske Los og Jan van Huysums blomsterstykke, og synene han fikk som en gløtt bak det malte sløret til det hinsidige, da han selv skulle forlate livet. Så spiller det egentlig mindre rolle hvor han fikk den fra, hva han hadde lest og studert. Den virkelige levende litteraturen kan nok stimuleres av lesning, men det blir ikke til under studier. Den blir til i møte med seg selv, i møte med livet, med drømmene, med tankene, i omgang med menneskene, med naturen, og i konfrontasjonene med og opplevelsen av ensomheten og den ubeskrivelige evigheten. Så lenge diktning i denne forstand overhodet betyr noe for oss. Vil Wergeland alltid bli husket? Han vil, det jeg overbevist om, alltid være vår første dikter. Fordi han sjelelig står oss nærmest. Han er også gjennom sin åndelære, det vil si sin uredde beskrivelse av sjelens væren i en ikke-fysisk tilstand eller tilværelse, en katalysator og inspirator for den åndskraft diktning i et idealistisk perspektiv er den sanne eksponent for. Men han var jo en opprører og en uryddig person, men samtidig også da et enestående varmhjertet menneske. Og en usett vanlig begavet person, og en stor lyriker. Men han skrev jo ikke bare disse verkene Jøden og Jødinnen, hvor han beskrev denne minoritetens vanskelige skjebne. Han var jo også veldig opptatt av de underprivilegierte. Han skrev blant annet to tidsskrifter, aviser, en for allmuen og en for arbeiderklassen, hvor han i meget enkle vendinger og ved hjelp av enkle bilder belyste hvor veldig urettferdig tidens samfunnssyn var. Og han bidro, tror jeg, til et korrektiv av det som skulle være menneskeverdsforståelse i vårt land. Så hans innsats har vært formidabel, selv om hans livssyklus var
skuftekort. Og det tragisk at man ikke har sett ham. Ja. Forferdelig. Ja, man kan jo alltid tolke sin egen tid inn i store forfattere og store tenkere. Det er jo derfor de lever. Og han var jo den som tok taperens parti. Han tok den upopulæres parti. Han tok den enes parti. Han, alle kjenner jo, eller bør i alle fall kjenne, hans kamp for jødene. Og det han jo har skrevet av litteratur rundt dette, det kan jo bevege den hardeste, altså. Men, og derfor så kan han jo godt tenke seg i vår tid at han ville engasjert seg i hele innvandringsinkluderingsdebatten. Og det er vel kanskje det mest nærliggende. Og hvor det er mange paralleller også, og det er jo ikke noe rart i og for seg det, for det er jo alltid sånn at de mange definerer det normale og det riktige i sitt bilde. Slik at hver tid har sine utstøtte, og hver tid har sine minoritetsgrupper som man forakter eller ser ned på, eller mener bør endre seg. Og i det perspektivet så er det ikke så vanskelig å se for seg Wergeland i dag heller, som en veldig engasjert debattant. Men hva er ditt håp for Oslo? Altså jeg tenker på akkurat når det gjelder innvandring og flyktninger. Altså, det er jo et smeltedigel Oslo nå, og Norge i det hele tatt. Ja, og det er jo derfor Norge har blitt et mer spennende land, og denne byen mer spennende. Det er jo noen som romantiserer fortiden, og de forfalsker alltid fortiden, fordi hvis du husker tilbake til dette sagnomsuste 1950-tallet, så var det en grå, skitten, enfoldig by. Nå er den levende, det er derfor folk kommer hit, fra hele landet, i tillegg til hele verden. Og det jeg jo ønsker meg, kanskje i Wergeland sånn, det er at man gleder seg over dette mangfoldet. Gleder seg over at alle ikke er som en selv. Så betyr jo ikke det at enhver kan gjøre hva som helst hvor som helst, og heller ikke drive fyllerør som Wergeland drev med kanskje tidlig på 1800-tallet, men det betyr noe at man skal verdsette det at noen representerer noe nytt, noe annerledes, så skal en huske på det, at en hvis en ikke tåler det som er annerledes, så tåler en jo ikke noe nytt. Alt nytt er annerledes. Så tåler du ikke noe annerledes, så tåler du bare det som har vært før. Det er i alle fall ikke Wergeland sånn, altså. Han har hatt en betydning på flere måter. For det første så var jo Henrik Wergeland en stor dikter, og mye av hans diktning lever. For det andre så var han en samfunnsreformator. Han var en antirasist, ikke minst i sin kamp for at jødene skulle kunne få ha opphold i Norge på likeverdige vilkår med andre. Og hadde han levd i dag, så tror jeg at han hadde stått opp mot tendenser til diskriminering og rasisme. Han hadde stått opp mot mobbing. Et problem som vi har fortsatt, både i norsk skole og i norsk arbeidsliv. Og så er det klart vi forbinder Henrik Wergeland med den norske nasjonalstaten og 17. mai. Han bodde på Eidsvoll. Hans far var med i riksforsamlingen, og jeg tror han, hadde han levd i dag, hadde vært med og gledet seg over at vi skal ha en 100-årsmarkering i 2005 for oppløsningen av unionen med Sverige i 1905. Har det vært sånn at du selv har følt et nært forhold til Wergeland på noen måte? Ja, på
på flere måter så føler jo et slektskap. Han var også teolog, kantiol, slik som jeg selv er. Men han var jo også en brobygger mellom kirkesamfunn og religioner. Og det med interreligiøs dialog er noe jeg selv også har lagt økende vekt på. Ikke for å oppgi egen tro og egne standpunkt, men for å øke forståelsen og respekten mellom ulike religioner, slik at religion ikke blir en kilde til konflikt, men heller en kilde til forsoning og løsning. Jeg føler meg slekt med Wergelands kamp mot all form for diskriminering. Også jøder den dag i dag merker tendenser til diskriminering i Norge, og kanskje enda mer i andre land. Og hans kamp for menneskeverde er noe jeg føler et slektskap med. Det er en av grunnene til at jeg er engasjert meg i kampen mot mobbing. Det er flott å ha en statsminister som er med et så brennende hjerte. Kan jeg spørre deg til slutt om du har du noen favorittdikt av Wergeland, eller noen favorittstrofer, eller? Ja, eller til forrådet synes jeg er flott. Så jeg tror jeg vil nevne det, og en favorittsetning er jo «Ung må verden ennu være». Det er fremtidsrettet. Det norske folk, eller den norske nasjon, trengte en slik person som han. Og så skjer dette uventede som han aldri hadde regnet med, nemlig at han skal dø ung. Laver en avstøpning først av ansiktet, og laver en form, støpeform, og så er det helt gips opp i støpeformen i ettertid. Så denne har aldri vært lagt rett på hodet hans, men det har vært lagt, brukt et materiale til å ta en avstøpning av ansiktet. Når jeg lukter til et grønt blad, glemmer jeg bedøvet fattigdom, rikdom, fiender og venner. Min katts stryken mot min kinn utglatter alle hjertesår. I min hunds øye senker jeg mine sorger som i en dyp brønn. Og der har vi altså hunden Bella, som han sørget for at den ble utstoppet slik at den skulle leve videre til ettertiden, og det gjør den her ute på Folkemuseet. Til foråret. O forår, forår, redd meg. Ingen har elsket deg ømmere enn jeg. Ditt første gress er meg mer verdt enn en smaragd. Jeg kaller dine anemoner årets pryd, skjønt jeg nok vet at rosene ville komme. Ofte slynget de fyrige seg etter meg. Det var som å være elsket av prinsesser, men jeg,
Jeg flyktet. Anemonen, forårets datter, hadde min tro. O vidden da, anemone, som jeg fyrig har knelt for. Vidden, foraktede løvetann og leirfivel, at jeg har aktet dere mer enn gull, fordi dere er forårets barn. Vidden, svale, at jeg gjorde gjestebud for deg som for et hjemkommet fortapt barn, fordi du var forårets sendebud. Søk disse skyers herre og be at de ikke lenger må ryste nåler ned i mitt bryst fra deres kolde blå åpninger. Vidden, gamle tre, hvem jeg har dyrket som en guddom, og hvis knopper jeg hvert forår har talt ivrigere enn perler. Vidden, du, som jeg så ofte har omfavnet med en sønnesønns sønns ærbødighet for sin oldefar. Å ja, hvor tid har jeg ikke ønsket å være en ung lønn av din udødelige rot og blande min krone med din. Ja, gamle vidden for meg, du vil bli trodd. Du er jo ærverdig som en patriark. Be for meg, så skal jeg øse vin på dine røtter og lege dine arr med kyss. Din krone må alt være i sitt fagreste lysegrønt, dine blade alt suse der ute. Å, forår, den gamle roper for meg, skjønt han hes. Han rekker sine armer mot himmelen, og anemonene, dine blåøyde barn, knele og be at du skal redde meg. Meg. Som elsker deg, så ømt. Da er han 6 uker igjen å leve. Nei, men da tror jeg vi sier takk for nå. Og så tror jeg kanskje vi har fått overbevist om at det er verdt å lage en ordentlig film om Henrik og Amalie. For maken til liv finner du ikke. Ikke maken til død heller. Ha det godt.
jeg få litt hjelp her? Okay. Kadir, kom an. Din puls har banket min imot. Forente var vi blod i blod. Det var i få sekunder bare, er lenge salighet kan være. Hvor mitt din blødig årig slog, med min i høye bølge jog. Med nærmest i pulpe strømmen fulgte, besprengt din joffe belte skulde. Så ømt og fast deg under to, kan sine vinger sammen sno. Så smelter flamme, ei i flammen, så våre hender bilder sammen. Osiden har mitt blod er vilt, med strømmene i åren ilt. Har det da sjel som ei for glemmer, det slager av, ditt fornemmer. O våre hjerter lenge må, ei skilte av min elskers å. De høye stjerner rinner kunde, av dere skremmen sammen runde. Det første håndtrykk, det første håndtrykk, det første håndtrykk. Bum, tjokka, bum, kabum, tjokk, bum, tjokka, bum, kabum, tjokk. Boom, tuck a buck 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 a Kvelengen, gresset blir ei grønt. Bind ølen, dør den på sin pynt. Stans kilden, som med sangbyen tar rast sin gang. Og den en giftig sump vil bli. Naturen hater sterk og fri all tvang. Ooh,